At hvor jeg kan ikke elske disse sorte dyrene, det er mange gode ting vi kan lære af Animal Kingdom, og heltemod er en av dem. Mange ganger har de hvor jeg satt livet på spill for andre som er veldig forskjellige fra dem selv, og nå skal vi se på noen av de mest utrolige dyrene som har reddet andre dyr. I dyrehagen i Budapest skjedde en hjertevarm redningsaksjon da en bjørn hjalp en krakke i nød. Fuglen var nær ved å drukne i vannet, og et øyeblikk sa det ut til at bjørnen ville skade den, men da fuglen var utenfor fære, gikk bjørnen tilbake til sine vanlige aktiviteter og viste seg fra sin snille side. Denne hendelsen minner oss på at noen bjørner likevel kan være store, gamle bamser. På New Zealand fikk en hval som satt fast hjelp av en gruppe mennesker, men innsatsen virket nytteløs da hvalen stadig vendte tilbake til land. Da en delfin nærmet seg, kommuniserte den med hvalen, og hvalen fulgte raskt etter. I løpet av sekunder gikk hvalen fra å være stresset og redd, til å bli hjelpfull og selvsikker. Det interessante er at alt hvalen trengte, til tross for menneskenes anstrengelser, var en annen akvatisk, venn som kunne veilde den. En morgen i et forstadsområde angrep en prærieulv en liten hund ved navn Trixie mens eieren var bortreist. Men naboens rottweiler hørte gråten og kom til unnsetning. Rottweileren hoppet på prærieulven, slik at Trixie slapp unna. Den besketende rottweileren jaget prærieulven langt bort fra eiendommen og sørget for at den ikke kom tilbake for et nytt forsøk. I en annen redningsaksjon kom en orangutang, en druknende killing, til unnsetning. Noe som viser orangutangens intelligens og omsorgsfulle natur. Til tross for størrelsesforskjellen jobbet orangutangen for å redde den lille fuglen. Etter noen forsøk brukte orangutangen et blad som killingen kunne holde seg fast i, og brakte den i sikkerhet på gresset. En leitnappe fikk elektrisk støt i nærheten av en jernbane. Heldigvis kom en annen appe til unnsetning og brukte 20 minutter på å gjenopplive vennen sin. Den heltemodige appen brukte ulike teknikker som til å gi medlignet på hjertelungeredning. Innsatsen ga resultater, og den livløse appen kom til bevissthet igjen. Et kappløp med tiden når viser dyrene som hjalp sine artsfrender på alle mulige måter. Sinnet av sultne lover kan virke skremmende, men en kalvunge virker uvitende om faren. Det leker og har det gøy, og din ene loven koser til og med kalven. En annen lov med sultne øyne nærmer seg i midlertid som en trussel. Kalven innser snart at ikke alle lover er vennlige, men heldigvis forsvarer den lekne loven vennen sin og fare andre til å trekke seg unna. Å være venn med lover viser seg å være en fordel for denne modige kalven. I Australia har bondene oppdaget en usannsynlig beskytter for sauene sine, esler. Angrep fra villhunder, en blanding av tamhunder og dingoer, har forårsaket stor tap for bondene. Men med eslene i nærheten er sauene trygge. Eslene hopper og sparker viltlevende hunder som vager å nærme seg sauene sine. Dette lærer oss at vi ikke skal undervurdere noe DYR, uansett hvor uvanlig det kan virke. Et heroisk øyeblikk inntraff da en sel BLI fanget på flytende is blant sultne spekhoggere. Spekhoggerne gjorde seg klare til å angripe selen, men tonålvaler kom akkurat i tide. Selen klarte å hoppe opp på ryggen til den ene knålvalen og unngikk spekhoggerens klor. Knålvalene forsvarte selen mot spekhoggerne. I en overraskende scene fra dyreriket blir en hjort observert oppå en krokodille. Det kan se ut som om det hjelper hverandre, men i virkeligheten er hjorten i stor fære. Dette unike måtet er et av de mest bemerkelsesverdige øyeblikkene naturen har å by på, og vi ser det uventede samspillet mellom ulike arter. Redyr og krokodiller møtes ofte i nærheten av vannkilder, noe som kan føre til farlige situasjoner for det tørste rederiet. I dette tilfellet møtte et rederi en krokodille.